skyter nå, så treffer du. Hvor er jeg? Hvor kommer du fra? Fra fjellet. Hvor er jeg? Hos bra folk, om du er en bra mann. Hva heter det her? Furuflaten. Skal vi ta vekk pistolen? Stikk til øya. Ja. Ikke i beina. Nei. De skjøt etter meg, altså. Måtte jeg til fjells. Ja, da vet jeg hvem du er. Det hendte for en uke siden. Ikke rart at du er sneblind. En uke siden? Ja, det er 2 kilometer i døgnet. Du skal få en ny bandasje. Kjenner du meg nå?